Tidligere i kveld så har vi jo snakket om skarpe ting. Jeg har jo vært i Japan. Har du vært i Japan noen gang, Linn? Nei, dessverre. Kommer til å dra dit. Ja, det må du nesten gjøre. Da jeg var i Japan så besøkte jeg et snekkerverksted der man gjør ting på gamlemåten. Og da er man jo også avhengig av at utstyret er skarpt. Veldig skarpt. La oss se på det. Jeg kan ikke være i Japan uten å besøke noen snekkere, så i dag har jeg tatt turen til Tamaken snekkerverksted i Tokyo. Verkstedet drives av Kentaru Tamura, som utdannet arkitekt. Her jobber de hovedsakelig etter gamle, tradisjonelle teknikker og med tradisjonelt verktøy. Og selv om de ser unge ut, har de til sammen over 50 års snekkererfaring. Alle snekkerne har sitt eget skap med sitt eget personlige verktøy. Yoda-san har arvet de fleste stemmjernene sine etter bestefaren, som også var snekker. Tamura-san blir livredd for at jeg skal skade meg når jeg vil sjekke eggen. Very sharp. Blood. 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 Kojima har 15 høvler. De ser like ut, men alle har forskjellige egenskaper og ulikt bruksområde. Kanna. Høvel heter kanna på japansk. Kanna. No, M. N. I'm not saying M. Men uansett hvor hardt jeg prøver, så uttaler jeg det tydeligvis feil. Kanna. Kanna. Can you say høvel? Høvel. Nei. Høvel. Høvel. I dag jobber de med sammenføyning av bjelker. Først presis og møysommelig oppmerking som skjer med spesialverktøy. En blanding av en kniv og en fjær som dyppes i blekk. Så sages det etter de oppmerkede linjene, og trebitene hugges vekk så flisene spruter. Overraskende nok får jeg prøve. And if I make a mistake now, they have to start all over again? Yes. Siste finpuss gjøres med tohånds stemmjern. Er det skarpt, montro? Oh, no. Tydeligvis. Veldig sant. Så skal det høvles. No. Har man gjort presis oppmerking og nøyaktig håndverk, smetter bjelkene sammen. Der, ja. Og det hele sikres med eikeplugger. Så gjøres finishen med en nyslipt høvel. Tamura-san forteller meg at han har bygget sitt eget hus på denne måten, uten en eneste spiker. Så jeg stikker dit, mens han fremdeles på jobb. Hjemme bare kona, Haruko Tamura, og hun viser meg villig rundt. Ikke en spiker. Bare kjærlig bearbeidet treverk. Alt bare sånn utrolig smooth. Så kommer plutselig sønnen i huset, Genji, hjem. Og det viser seg at han spiller gitar. Dette blir koselig. Jeg aner konturene av et stort fjernsynsøyeblikk. Norsk-japansk musikkforbrødring. You ready to play? No. But we try. Okay. When the night... Problemet bare at jeg ikke særlig stødig på piano. Og Genji ikke så vass på gitar. Og ingen av oss synger særlig bra heller. Darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Stand by me. Ja, ja. Det ble kanskje ikke årets musikalske høydepunkt. Men jeg har lært masse og fått besøkt et vakkert japansk hus. Takk.